Ok, en julesang på ukulele. Så gjør vi så når vi først går enebærbusk etter den. Yes, den er G-dur, som er sånn på ukulele. Den, og så er det det her som er D7. Så det er egentlig bare de. Det er nesten litt reggekote der. Men tror vi lager en øvelse på den. Grepen er veldig enkle, det er de to. Det som er vanskelig, synes jeg, er høyrehånda. 1, 2, 3, 4. Så hvis vi teller til 4, og så spiller vi på 2 og 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Så du. Og så ser du at hånda mi går ned hele veien. Men jeg spiller på 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Men det skal være beinet går altså ned på 1 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 2, 2, 2, 2 Lykke til!